Velkommen til høringsmøte om offentlighetsloven, som offentlighetsutvalget har invitert til. Jeg heter Siri Gjeddedal og leder offentlighetsutvalget. Det ligger i sakens natur at vi ikke er helt fornøyd med hvordan ting fungerer. Jeg skal lese opp en liten setning fra et brev som offentlighetsutvalget har sendt, eller Presseforbundet og Journalistlag og Redaktørforeningen da har sendt departementet i forbindelse med evaluering av offentlig lova. Og der står det at til tross for innføringen i 2009 av den nye offentlighetsloven her i landet, er åpenhetsprinsippet fremdeles dårlig forankret i forvaltningens skjønn. Loven etterleves dessverre ei heller nå etter sin intensjon, og vi har alt for mange eksempler på at saker der forvaltningen avslår innsyn uten forankring i gjeldende lovbestemmelser. Det må endres, hvis ikke fungerer ikke loven etter hensikten. Og så er det brakt en rekke eksempler. I 2005 søkte jeg innsyn i Nedre Romerike Vannverk AS, monopolbedrift eid av kommunene på Romerike. Styrelederen sa at nei, det er unntatt fra offentlighetsloven. Etter 5 måneder så fikk jeg innsyn, for da hadde fylkesmannen behandlet klagesaken. I 2009 så ble det en ny offentlighetslov, og da ble det mer eksplisitt at den type selskaper var omfattet av offentlighetsloven. Men så kom det samtidig en forskrift som sa at selskaper uten fast ansatt daglig leder, den gjelder ikke offentlighetsloven for. Og nå er disse selskapene omorganisert, sånn at dette er et slags sånn oppgjørsbo som rydder opp driften og overført andre steder, men det er et slags oppgjørsbo som rydder opp etter denne store korrupsjonsskandalen, og nå er det ikke underlagt offentlighetsloven, og da er jo noe gærent som har skjedd. Så det er mye frem og tilbake. Jeg vil aller først få lov til å ønske velkommen til sivilombudsmann Arne Friflett. Vær så god. Takk for invitasjonen til å gi uttrykk for noen synspunkter på offentliglova og hvordan den virker, sett fra mitt ståsted. Tradisjonelt så skal den rollen jeg har være, hva skal vi si, den må brukes med varsomhet når det gjelder det å påvirke lovgivningsprosessen. Min oppgave skal fortrinnsvis være reaktiv. Jeg skal undersøke og behandle klager som kommer på forvaltningen og på myndighetene. Og tanken har jo da vært at ombudsmannen bør være forsiktig med å være proaktiv. Må være forsiktig med å gå ut i forkant med oppfatninger av frykt for å møte seg selv i døren, eller å bli bundet opp. Men jeg tar sjansen og vil allikevel gi uttrykk for noen oppfatninger om hvordan jeg ser det når det gjelder offentlighetsloven eller offentliglova, og hvordan den virker i praksis. Det er noen del erfaringer som jeg har gjort, og som jeg synes det er riktig også å meddele offentligheten og si fra om. Sånn at, men det jeg nå måtte si, det får dere da bruke sånn som dere vil, selvfølgelig. Og hvis dere skulle fremme en klage og finne stoff i det som jeg nå sier, så bare bruk det. Først vil jeg si litt grann om offentlighetslovens paragraf 11 og merinnsynsvurderingen. Jeg tar opp enkelte sider ved offentliglova, og i paragraf 11 så står det: «Når det er høve til å gjøre unntak fra innsyn, skal organet likevel vurdere å gi helt eller delvis innsyn. Organet bør gi innsyn dersom omsynet til offentlig innsyn veg tyngre enn behovet for unntak.»
unntak. I mange saker så tar ikke forvaltningen utgangspunkt i innsynsvurderingen som er forutsatt i loven, og som er presisert at skal tas hensyn til. Og man skal, etter å ha vurdert taushetsplikten, for den er jo viktig, også ta stilling til om det er behov for å gjøre unntak, og deretter eventuelt se etter unntakshjemmel. Og det gir meg grunn til å si litt om denne, hva skal vi si, denne holdningen som, eller kulturen vi har i offentlig forvaltning, og som i og for seg kan være vel og bra et stykke på vei, og det gjelder taushetsplikten og hvilken betydning den har for hvordan offentlig lova virker i praksis. Man kan med, det var vel Gerd Bennecke som stilte spørsmålet, taushetsplikt for hvem? I en bok som kom ut i 60-årene. Og det som er et generelt inntrykk jeg har når det gjelder taushetsplikten, det er at angsten eller frykten hos embeds- og tjenestemenn for å bryte den fører til en tilbakeholdenhet og til i offentlig loven. De er engstelige for å bryte taushetsplikten, noe som fører til at de for sikkerhets skyld lar være å utgi et dokument som man burde ha utgitt, og som det ikke burde være noen problemer med å utgi. Og så det kan virke som om det er en kultur som går lenger enn taushet, som er beskyttet i lov, og som handler om en lojalitet og taushet om det som foregår i egen virksomhet. Jeg stiller meg av og til det spørsmålet når jeg skal ta stilling til om det skal gis innsyn eller ikke. Kan man leve med dette i Sverige? For en gang skyld så er det riktig å se over kjølen til forholdene i Sverige. For der har de praktisert et offentlighetsprinsipp i mer enn 200 år, og det ligger sånn i blodet og i ryggmargen hos svenske embeds- og tjenestemenn, at jeg tror at vi har faktisk noe å lære derfra. For der er situasjonen den, at dersom tjenestemannen lar være å gi ut noe som er undergitt offentlighet, som er offentlig, så er det embeds- og tjenestemannen som blir forfulgt for et brudd på offentlighetsloven, eller den svenske offentlige lova. Og dersom noen i vedkommendes virksomhet er irritert, sint, over at noen embeds- og tjenestemenn har sagt noe om virksomheten, eller utgitt et dokument som ledelsen ikke er fornøyd med, og ledelsen forsøker å sette i gang en undersøkelse for å finne ut hvem som har lekket, så er det lederen for virksomheten som blir tatt. Og det er tatt skikkelig. Fordi der er det altså et kildevern for embeds- og tjenestemenn. Og et kildevern, som dere kjenner fra pressen, det utstrekker seg altså til embeds- og tjenestemennene i Sverige. Så jeg stiller meg da det spørsmålet, som sagt, kan vi leve med dette? Og hvis vi kan leve med det her, eller som, hvis de kan leve med det i Sverige, så burde vi jo kunne leve med det i Norge også. Jeg peker på dette fordi jeg mener at dette kan være vanskelig kanskje å knesette i lov. Det er sagt så klart i loven allerede, og at det har mer å gjøre med kultur og holdningsendringer å gjøre. Og for det er
jo viktig å slå fast hovedregelen i offentligloven, som er at saksdokument, journaler og lignende register over organet, for organet er åpne for innsyn dersom ikke annet følger av lov eller forskrift med heimel i lov. Alle kan kreve innsyn i saksdokument, journaler og liknande register til organet hos vedkommende organ. En liten bemerkning til den siste setningen, at alle kan kreve, da begynner vi på en måte i en oppoverbakke. Og det samme hvis det hadde stått alle har rett til. Men det burde kanskje ha stått at forvaltningen har plikt til. Altså det bør, plikten ligger på forvaltningen og dens tjenestemenn til å gi innsyn, til å gi, til å åpne for innsyn. Og det går for så vidt igjen i, og det er en god tanke dette i loven, at alle har rett til, eller at, men det er den andre siden av medaljen, og det er veldig viktig, forvaltningen har plikt til. Det betyr i praksis, eller kan bety i praksis, at når noen da fremmer et innsynskrav, en journalist som ser et dokument, så kan det være interne prosesser i forvaltningen som sier at ja, det er greit nok at du kan gi ut det, men du skal spørre først en overordnet. Og det kan man ikke høres med hvis det først er fastslått at det er en plikt for forvaltningen. For den lojale og pliktoppfyllende tjenestemann som da gir ut et dokument, og som kanskje han ikke spurte sin overordnede, skal ikke etterpå kunne risikere at en overordnede kommer og sier at fy, det skulle du ikke ha gjort. Et par ord, jeg har vel, jeg skulle ha 15 minutter, jeg har sikkert brukt opp 13, men jeg fortsetter litt til. Etter offentlighetslovens paragraf 14 om organinterne dokumenter, så der etter den bestemmelsen vi får en rekke klager over avslag på innsyn etter denne bestemmelsen. Og da vil ombudsmannen undersøke da, og vurdere om dokumentet faktisk fyller vilkårene for å være internt, og deretter om forvaltningen har foretatt en forsvarlig vurdering av merinnsynsspørsmålet. Og det forekommer da at jeg stiller spørsmål ved og kommer til at dokumentet ikke kan sies å være internt, men i flertall av sakene så har forvaltningen brukt hjemmelen riktig. Jeg har også i noen få saker kritisert forvaltningens merinnsynsvurdering i tilknytning til paragraf 14 første ledd. En sak blant annet som gjaldt statskalenderen, som en journalist tok opp. Han hadde funnet ut at den var nedlagt, og ville gjerne vite hvorfor, og hva som var bakgrunnen, og det sa departementet, nei, det får du ikke vite. Og det var jo pussig, altså. En sånn helt triviell sak. Jeg synes det var, altså jeg savner jo statskalenderen, fordi den gir et, på papir, en veldig grei oversikt over hvordan forvaltningen er bygd opp, og hvem som arbeider i den. Men og så fant man vel ut da, at det var billigere å la være, og at man kunne gå på nettet. Men det går ikke an å få statskalenderen på nettet på samme måten. Det er, altså, det er et hensiktsmessig middel. Ja, så jeg synes det var naturlig at de fikk se dette her, og etter litt dragkamp da, så fikk de se det. Men det er også andre ting som departementet har funnet ut, og som vi jurister er veldig glade i, og det er noe som heter forarbeider til lover. Det er en trykksak som lages i Justisdepartementet, men den fant det også ut at det var blitt for dyr, så den er også nedlagt. Men så dere som er journalister og vil finne ut mer om det, kan jo gå på departementet og få vite litt mer om bakgrunnen for det. Men det er noe mer en juristsak det da. I kommunal rapport så har vi, eller fra kommunal rapport, så har vi fått en klage der det ble påberopt at kommunal- og regionaldepartementet ikke hadde foretatt en skadevurdering etter paragraf 14. Den saken har vi forelagt for departementet på et annet grunnlag,
og jeg har ennå ikke tatt stilling til anførselen om skadekrav etter paragraf 14. Jeg bare nevner det at dette skadekravet etter paragraf 14 også har vært nevnt i forhold til, eller etter paragraf 15, det ikke helt presis gjengivelse av loven. Det står ikke noe i loven om at det skal være skade, men det står et skal etter en forsvarlighetsvurdering. Og det en sånn finurlig måte å legge inn i loven noe som ikke står der. Og ja, den gode jurist, han finner jo da forankringer i forarbeidene, men forarbeider ikke lov. Og det skal det heller ikke være. Forarbeider kan man bruke hvis man gjerne, hvis det skal presiseres noe, eller at det kan utfylle, men å innføre begrensninger i loven som ikke forankret i lovens ordlyd, det etter min mening en uskikk. Det skal ha sin forankring i ordlyden, og vi skal ikke få en lovgivning gjennom forarbeider. Det svekker rettssikkerheten. Folk og advokater og andre som holder seg til loven, og som har nok med å holde seg til loven, de skal kunne slippe å måtte gå inn i forarbeider som nå har blitt enda vanskeligere å finne frem i da, etter at departementet har sluttet med å lage disse trykte utgavene. Men det er litt spøk til side. Det er viktig at lovteksten grunnlaget for de avgjørelser som treffes, og for juristene så selvfølgelig også forarbeidene viktige hvis vi, når vi ønsker å få en nærmere forklaring på bakgrunnen for lovtiltak, hvordan enkelte ord skal forstås og så videre. Men å legge inn i en lovtekst kriterier som bare forankret i forarbeidene, en uskikk. Det min mening. Og det gjelder altså både paragraf 14 og paragraf 15. Så det skal undersøkes etter paragraf 15 om altså en forsvarlighetsvurdering skal det gjøres der, men skaden, om det har foregått eller om det vil være fare for skade, det noe som legges inn i bestemmelsen. Jeg kunne også ha sagt, jeg skal si litt grann om offentlighetslovens paragraf 31, annet ledd. Der står det at den som har fått avslag kan innen 3 uker fra avslaget ble mottatt kreve en nærmere grunngiving for avslaget. Det betyr at der hvor det ikke har vært gitt en slik begrunnelse, så oppfordrer vi klageren om å be om det først. Og det fører til at innsyn da blir gitt i mange tilfeller, og da kommer ikke klageren tilbake, det unødvendig. Og etter offentlighetslovens paragraf 32 annet ledd står det at hvis man har klaget og man ikke har fått svar innen 5 dager, så skal man regnes som et avslag som kan påklages. Så og dette har i noen saker ført til at det gis innsyn. Og litt generelt kan jeg vel si som erfaring at offentlighets eller begjæringer om innsyn som blir avslått, som jeg sa innledningsvis, blir av og til avslått fordi at det gir forvaltningen litt pusterom til å få vurdert litt nærmere om det lurt å gi innsyn, og kanskje men så de på den sikre siden i hvert fall. For det viser seg i praksis, nesten i de fleste tilfeller, at hvis ombudsmannen begynner å stille spørsmål til forvaltningen, så gis det ut. Og hvis vi ber om at de får gi ut det som de kan gi ut, og sladde det som bør sladdes, så hender det til og med at sladdingen blir unnlatt, altså når man får litt grann tid på seg. Dette tyder på at
at man ikke kanskje så åpen og villig til å gi innsyn som man etter loven skal være, og som det har vært meningen at man skal være. Og da har jeg fått sagt mitt. Takk. Spørsmål til Fliflet, hvis det noen som har noe de brenner inne med. Jeg vil stille deg et lite spørsmål der for å avrunde din. Og det, du fastslår jo både at offentlighetsloven burde styrkes ved at den, forvaltningen skal ha plikt til, men også at praksisen av den kulturen som vi skal inne på senere i dag, at kulturen har veldig med å si for hvordan den brukes og forvaltes. Og vi opplever jo det, vi som driver med innsynsbegjæringer til daglig, at mange i forvaltningen er redd for å utgi dokumenter, at det ofte er redsel. Hva er den beste måten å kurere den redselen på? Ja, nå er ikke jeg lege, da. Offentlighetslege. Men jeg tror det snakk om en holdningsendring, men det å fjerne denne frykten, som jeg tror ligger der, det er mulig at den best kan fjernes ved en frykt for sanksjoner for ikke og ha gitt ut det man skal gi ut, slik som det i Sverige da, eller slik som det. Og det, men dette et arbeid som det tar kanskje litt tid å få se fruktene av, men jeg tror det der vi må gå, og det må vi må. Men det et stykke til vi kommer dit hvor de som søker etter kilden for lekkasjen, at de blir straffet. Det har vi jo sett mange eksempler på i Sverige, hvor en sjef for en etat som begynner å lete etter lekkasjekilden, får altså justitieombudsmannen på nakken. For det skal de ikke ha noe av. Faktisk erfaring med dette. Jeg var rektor ved Universitetet i Bergen nå, og der innførte vi ganske enkelt den regelen. Vi sa det at det er jo ofte saksbehandlere eller arkivet, på mottaksarkivet som vurderer dette med forhold til offentligloven. Så sa de at hvis det skal gjøres unntak, så skal den saken sendes over til en spesielt dedisert jurist som har som oppgave til å se på dette. Andre lager en prosedyre hvor det blir vurdert ikke av saksbehandler, men av en kompetent fagmann. Og det gjorde en stor forskjell. Takk skal du ha. Det var altså professor Jan Fridtjof Bernt, som vi ringer til hver gang vi skal ha skarpe og klare uttalelser om offentlighetsloven.